Ja, nå har han fått shakedownen i hvert fall bilen. Han virker godt. Om 1,3 kilometer, ta avkjøring 22 på høyre hånd mot en 354. Det er noen som satt han på. Gass på camping. Der vi skal kjøre i morgen tidlig til å spise frokost. Ja. Ta avkjøring 22 på høyre hånd mot en 354. Kjør så inn i rundkjøringen. Fortsett 400 meter, kjør så inn i rundkjøringen. Hva er det nå som skjer? Kjør feil nå? Det er hans på. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje det. Ja, det må jo være en reserveløsning. Fortsett 1,2 kilometer, ta så avkjøring 21 på høyre hånd til en 354. Nå er de tilbake igjen, rett og slett. Om 850 meter, ta avkjøring 21 på høyre hånd til en 354, altså til venstre. Ta avkjøring 21 på høyre hånd til en 354, altså til venstre. Ja, det er litt nærmere. Hold til venstre. Hold til venstre på en 354, kjør så inn i rundkjøringen. Kjør inn i rundkjøringen. Ta så fjerde avkjøring til en 7. Ja, god port. Ta av til høyre til en 7. Jeg vet ikke. Jeg trodde det skulle være inn. Ja, det var på den her. Var det her? Ja, det er jeg trodde. Det er for der vi kom ifra, så det er det. Var det der vi var tilbake? Ja, det er rett der. Og så var det... Den her, det var rødt barn, og så... Neste da. Ta av til høyre til en 7. Ta av til høyre til en 7. Ja, det var en for tidlig dette. Fortsett 350 meter. Kjør så inn i rundkjøringen. Det var en for tidlig. Så jeg må snu i rundkjøringen om 300 meter. Eller her. Om 250 meter. Kjør inn i rundkjøringen. Ta så fjerde avkjøring til Lemmervegg.